Recorded from a farmhouse in nowhere and a tin can from the uncultured hotspot capital city of Oslo, welcome to the only show where we leave our dignity at the door and our spaghetti on the floor. It's the Brotherhood is Unbreakable podcast, featuring our glorious host, me, Nikolai, and my magnificent self, Spiham. For en jævla kickass intro, vi I gang da, staven! Da var mitt bidrag til podcasten ferdig. Uff, da kan du bare være stille resten av denne halvannen timen, ass. Det var jævlig kult. Det skrevet inn? Nei, det bare riffa det nå, liksom. Wow! Nei, altså, jeg jo ikke stupid. Selvfølgelig skrev jeg opp. Det var jævlig kult, jeg digget det. We're leaving spaghetti on the floor. Åh, fy faen, ass. Dignity at the door, spaghetti on the floor. Åh, for en fuckings intro. Det ganske apt. Dignity at the door. Men Håkon, husk at nå du inne I et rabbit hole. Den der vil jeg høre. Den der vil jeg høre på starten av hver. Well, vi får se. Ja, vi får se. Men det var jævlig kul. Jeg digger han. Ok, så hva skjedde I livet ditt? Det har vært en stund siden sist. Gi meg en update på... Altså, jeg vet jo selvfølgelig, jeg jo broren din. Jeg vet nok mest om hva som skjer I livet ditt. Som introen. Som introen tilsier. Yeah. A tin can in from Oslo. The uncultured hotspot capital city of Oslo. Uncultured hotspot. Det ganske bra description av Oslo. Nei, ja, altså. Men ja, jeg finally here. Flyttet inn. Bor to meter unna nasjonal, så det ganske chill. Jeg så du, jeg så, bare for å male et bilde for de som hører jeg så du bare gikk og chillet på Akershus festning. Det forklarer hvor nære ting da. Sånn, du bare sånn gikk til Akershus festning liksom. Og bare sånn, bare chillet, bare vibet. Ja, brukte en time på det liksom. Det så jævlig sånn. Stakk ned og gikk litt rundt, stakk hjemme. Det der en velvært time av dagen min, liksom spent. Stakk ned dit, gikk rundt, stakk opp igjen, spilte Sea of Thieves når jeg kom. Ja. Åh, vi ferdige, ass, med Sea of Thieves. Eller, altså, jeg sier meg ferdig I hvert fall, vi har gjort alle Tall Tales. Ja, vi har gjort alle Tall Tales. Pirate's Life med Jack Sparrow og sånn. Ja. For det det nye contentet. I spillet. Det liksom det nye som, jeg tror det var til og med derfor det var på salget, når vi kjøpte det. Altså det var ganske sånn, det var ganske mye av hooken, føler jeg, til at vi ble dratt inn I det. Ja. Var liksom Barnes Life-hypen. Og for det det var, så var det jo gøy, liksom. Det var jo det. Men, ja, jeg har helt sånn andre tanker om det spillet nå, sånn I ettertid, sånn. Det var et bra spill, og det var kult, men... som vi snakket om I går og sånt en del da. Vi pratet litt om det I går, for det var I går vi ble ferdige og avinstallerte det da. Satte punktum på den arken. Det tar så jævlig mye plass på PC-en min, så jeg måtte jo avinstallere den greia. 65 gig, ass. For de som har en PC, så vet dere hva det For de som har en PC, for å si det sånn, de som har en PlayStation 5, det det eneste spillet dere har. Ja, det og Demon's Souls Remake. Nei, det ikke plass. Ah, ja, nei, sant da. SSD-en til en PS5 jo mindre enn panna mi. Har du lav panne? Hei. Sorry. Jeg måtte ha meg mer kaffe, så jeg mistet den kommentaren der, men det var sikkert noe fint nå om meg. Ja, det var det. Jeg bare til seg. Men, ja, nei, så Sea of Thieves var liksom... I don't know, jeg føler at det var et spill som et jævlig kult spill I utgangspunktet, men som har på en måte blitt behandlet så dårlig opp igjennom. Altså, det at det var... Så nå vi helt ferdig med det, ikke sant? Og det var ganske mye content, og spillet I seg selv ikke så dumt designet for det der. Nei. Men jeg kjenner at sånn, det var sånn her, det måtte ha vært på release... Og det at det var en hel katastrofe på release, det gjør at sånn, der hvor det spillet nå, liksom the evolved state. Ja, altså det her Jeg tror jeg sa det I går også, at sånn,
Jeg hadde vært interessert hvis det her var release, og vi kunne sånn følge development, sånn, og jeg gleder meg til å se hvordan, hvordan dette spillet utvikler seg. Ja. Men det å vite at spillet allerede er egentlig utviklet, ja. Er litt sånn, åja, da, jeg vet ikke helt, ass. Nei, altså, det spillet der er jo faktisk, faktisk sånn 5-6 år gammelt snart. Sånn hvis man ser på det fra da det ble planlagt å bli laget da, eller sånn da det første prototypen av spillet kom ut liksom, det begynner å bli 5-6-7 år siden. Så altså det spillet der, jeg synes ikke det er galt av oss da, å forvente mer av det enn det vi fikk. Og jeg har ikke noen store grunner til å klage på det heller liksom, men det bare var... Jeg er ikke dårlig, det er bare kanskje litt unpolished, jeg vet ikke helt. Nei, det var bare et eller annet med det som gjorde så de ikke levde helt opp til forventningene. Og så catcher det ikke helt meg når jeg ikke kan oppgradere. Sånn det at jeg ikke så en oppgradering på figuren min eller skipet mitt eller sånt, og det var liksom bare veldig static. Det er en design, det er designvalg det også, det at ingen figurer blir sterkere liksom. Ja. Men jeg tror jeg foretrekker det at du liksom har en upward swing da. Altså, når vi hadde gear og sånne ting. Ja. Ja, når vi hadde grindet liksom Valheim så sykt mye før vi spilte Sea of Thieves. Fordi Sea of Thieves var jo i hodene våre, er det det nye Valheim, sånn for oss som en gruppe da. Fordi vi kan spille det multiplayer igjen liksom. Altså, det er the interim game helt til den nye Valheim-oppdateringen kommer ut liksom. Ja. Ja, det er sånn der... Sea of Thieves er som en sånn der One Piece, sånn der pre-bilde på et chapter, hvor de ser hva en villain gjør nå. Ja. Og så er Valheim kapitlet. Fordi det er så... Altså, vi ripper litt mye på Sea of Thieves. Ja, men... Men for det er ikke et dårlig spill, det er ikke det, og vi har hatt jævlig mange bra historier ut av det spillet. Vi har hatt veldig mange bra historier, men det har vært veldig ofte... Det er veldig mye hva du gjør til selv. Mm. Sånn, de historiene er for grunn av at vi har laget en god opplevelse i spillet. Ikke nødvendigvis spillet som har laget en god opplevelse for oss, alt det. Jeg tror jeg sa det i går også, at sånn, jeg prøvde jo å spille det spillet der solo, det var jo det verste, det var den verste opplevelsen jeg hadde med det spillet. Ja, ja, det er sånn, helt jævlig. Det funker bare med andre folk. Ja. Og det i seg selv er litt et problem, men... Og man kan jo si det samme om Valheim liksom, men Valheim er, jeg tror det er flere som spiller singleplayer enn multiplayer Valheim liksom. Valheim fungerer helt fint singleplayer. Ja. For da kan du, det er som Minecraft liksom. Det fungerer jævlig bra. Men, hva var det jeg sa i går? Når honeymoon-fasen med Valheim var ferdig. Ja. Så var det fortsatt mer ting å gjøre, og du hadde fortsatt insentiv til å gjøre ting, og du kunne bygge mer, og du var liksom sånn. Du er ikke ferdig, liksom. Nei, altså, du kan spille det spillet her videre. Mm-hmm. Og skjønne litt mer over hvordan det funker selv om honeymoon-fasen er ferdig. Men når honeymoon-fasen i Sea of Thieves er ferdig, da var det spillet helt dødt. Ja. Ja, altså når honeymoon-fasen hadde kicket inn, da var det sånn, ok. Nå... Da hadde jeg mega fatigue. Ja. Da var jeg sånn der, nå har jeg bare lyst til å gjøre 12 til, så jeg kan bli ferdig, liksom. Ja. Ja, det var veldig sånn. Og jeg vil si at det punktet varte litt for lenge enn det burde. Sånn det punktet hvor du er sånn, nå vil jeg bare gjøre 12 tales. Ja, men vi hadde mange kule, veldig mange kule eventyr etter det punktet også. Det er ikke det, sånn, du finner alltid veldig mye kult der, men det var liksom, det var bare det samme, kind of. Ja. Så gameplay-loopen er litt for simpel til at, altså, til at det holder flere sesonger da, som de gjerne vil at det skal gjøre. Også, ja. Og så vil jeg gjerne sånn beklage egentlig på vegne av deg, Oscar og Halvor som vi spilte mest med, og Iver og Markus som vi spilte litt med, i hvert fall Iver da. Beklage over at det spillet gjorde meg så mad stressa. Jeg skjønner ikke hvorfor. Men sånn, jeg vet at jeg var skikkelig på hele tiden. Jeg var veldig sånn der, ok, vi må gjøre det, vi må få til det. Og jeg vet ikke hva det var, men sånn, det spillet bare gjorde meg skikkelig stresset hver gang jeg skulle legge meg. Hver gang jeg skulle spille det, så var det alltid sånn, jeg gledet meg, men jeg gledet meg mer til ting jeg så for meg enn egentlig hva som skjedde, liksom. Jeg klarte ikke å nyte spillet helt, det var mer sånn, du vet hvordan jeg funker. Så jeg var så jævlig sånn... Du gledet deg til å være ferdig med session? Ja, jeg gledet meg veldig til sånn, jeg gledet meg til å oppleve det og det. Jeg gledet meg til å fighte David Jones på sjøen, og så var ikke det...
like hype kanskje som jeg tenkte. Og så ble det veldig hype på en annen måte, fordi du spilte av et jævlig kult track mens vi fightet mot han. Ja, og så ble det, og så kom det en bug, og så måtte vi starte hele greia på nytt igjen. Ja, ikke sant. Og det liksom det der med, det er det, så hver gang sånn, når jeg skulle spille det, så merket jeg at jeg ble alltid sånn, mega stressed på at sånn vi må få til den her før dagen blir ferdig for jeg vil ikke våkne opp og så fortsette på den 12-tiden her i morgen jeg vil da starte på en ny igjen så jeg pushet oss fremover veldig hele tiden jeg håper ikke det var jeg føler ikke du var veldig bad på det det eneste som jeg hadde å terpe på eller som jeg hadde å kritisere deg det den der Hei gutta, der det et skip som vi ikke har tatt med flagg, og det veldig åpent, vi kan bare ta det nå, og jeg bare ser på sånn skattekammeret vårt nede, bare, kan vi bare drite i, kan vi bare stikke til en outpost og selge det her? Nei, men jeg seiler mot skipet nå, så hvis du vil lade kanonene, bare, ja, nei, greit, vi gjør det her da. Seilen er jo oppe nå, jeg er jo bare stå der. Da har Nikolai bestemt seg for å synke det skipet der, så da gjør vi det. Da har Nikolai bestemt seg for å synke vårt skip. men vi fikk mange, mange kule historier av det Og det jo veldig kult å se tilbake på nå Men jeg vet ikke, i Valheim så var det mer sånn Hva skal vi gjøre i dag? Jeg vet da faen, jeg bare logger på serveren og lager noen pølser Og så ser vi hva som skjer Ja, alle hadde liksom sine egne prosjekter og bare chillet liksom Men her var det sånn Det var så jævlig force at Det var så forced at alle måtte samarbeide hele tiden Så det ble litt lite sånn egen tid for alle Hvor alle kunne liksom kødde litt rundt og gjøre shit Altså vi hadde en ganske god en Når vi splittet opp teamet for å lure noen andre spillere Ja, det var jævlig kult hvor vi jeg og Halvor tok roboten inn Og solgte all treasureen vår Imens dere kjørte skuta videre for å lure de andre Til å tro at vi fortsatt var på skipet liksom Ja, etter vi hadde hatt en bossfight hvor vi hadde en bossfight i havet mot en helt optional boss. Vi bare var keen på å prøve han. Men han liksom et hode som flyr rundt i verden, så alle kan se hvor bossen er. Men det betyr også at alle kan se når noen har tatt bossen. Så det var flere skip som liksom la seg i vannkantene rundt oss, og på en måte ventet litt til vi var ferdige med bossen. Og den bossfighten var lang, altså vi måtte hente nytt skip hele tiden, og stoppe på en øy, som var liksom rundt vannet hvor bossfighten pågikk da, hvor vi måtte hele tiden hente nye supplies fra den øya, og ta fiender og få ting, så vi kunne ha nok kanonkuler til å slåss mot den bossen da, så vi måtte virkelig sånn jobbe med supply-limiten vår. Og akkurat når vi tar bossen, så synker skipet vårt også, men vi hadde en robot, så vi satt i den liksom, og så plukket vi opp all treasuren. Ja. Men imens vi prøver å plukke opp all treasuren i roboten, så har jo det laget sånn jævlig sånn treasure-vakuum i den verden, hvor sånn alle spillerne på hele serveren bare rusher mot der bossen ble tatt for å ta treasuren som er igjen, liksom. Mm-hmm. Så folk begynner liksom å fighte imot hverandre over den lille roboten vår, mens vi sånn prøver å padle på harde livet unna der, liksom. Ja, jeg husker så jævlig godt at sånn, for Iver var jævla flink da, fordi han skjøyte seg selv over til det andre skipet, og sånn tok alle tre på skipet alene. Ja, det var ganske skills, altså, ja. Helt og sånn. Han gjør det der regelmessig også, det er jævlig... Det er jævlig bra. Jeg skjønner ikke hvordan han får det til, egentlig. Nei. Og imens det foregår, og han liksom sånn slåss mot de, så han kjøper oss litt mer tid, så lesser vi liksom på robåten til imens båten vår synker, og så tar du og jeg robåten ut, imens... De to skipene begynner å skyte på hverandre Og det var flere skip i horisonten også Det var sånn 4-5 stykker liksom Som kom mot oss Og vi bare, fy faen, det her overlever vi ikke, gutta Så vi ser bare de to skipene sånn Skyte kanoner på hverandre Som fucking Pirates of the Caribbean liksom yeah. Og så ser man bare den jævla dumme roboten Med sånn jævlig mye treasure i Og du og meg som bare sånn Basically seiler vekk med hvitt flagg i hevet liksom Så Jævlig bra, ass. Men altså, Halvor og Iver kommer jo med det nye skipet, og så går vi ombord. Mm. Og så følger jo alle skipene etter oss. Og det er jo litt stress, for vi har jo ikke egentlig noen særlige ressurser. Nei. Så alle skipene følger etter oss enda, så passerer vi en outpost hvor vi kan selge treasuren. Og det er da jeg og Halvor fyrer ned roboten og
går selv og selger all treasuren mens dere kjører videre da, for å liksom går fucking stealth mode, sånn halvår skrudde på. Vi har en bot som heter Rhythm Bot i Discord-serveren som kan skru på enkelte sanger mens vi spiller. Så halvår bare skrudde på slide 3 theme mens det liksom seilet i liksom land mens vi lurte dem med at vi bare kjørte videre, og det bare var hele det heiste der. Det var perfekt planlagt. Det var jævlig morsomt, ass. Det var jævlig good. Men ikke sant, sånn vi har liksom sånn 4-5 sånne historier. Ja. Og det er, men det at du liksom må være et fullt crew og gjøre noe jævlig spes for at sånne ting skal skje. Ja. Gjør at det er ikke like gøy å spille det minutt for minutt liksom som Valheim er da, fordi Valheim er så innmari player driven. Ja, det er det. Det er for så vidt Sea of Thieves også, men ja. Det var liksom litt for mange små ting som hindrer det å være en sånn. Så når den nye oppdateringen til Valheim kommer ut, så kommer jeg til å gå på det skittet med en gang. Ja, ja. Når den nye oppdateringen til Sea of Thieves kommer ut, så kommer jeg ikke til å bry meg. Jeg kommer til å sjekke update-loggen for å se hva det er. Ja, for kanskje. For å så ikke bry meg, liksom. Ja, det er veldig sånn det spillet er. Det er så den nye Valheim-oppdateringen skal få meg stagger bar? Ja, er det det den er? Den nye sånn baren? Det er faen meg posture meter fra Sekiro, liksom. Damn. Ah, det var det masse, det slutter ikke å overraske. Men vi hadde jævlig mange bra, sånn, bra historier. Sånn som det med den fighten med roboten. Sånn som da Oscar sto med Shroudbreaker på stranda alene. Jeg hadde en lignende en som skjedde, men ingen andre så den. Så jeg skal la den historien være unspoken, fordi at ingen andre fikk se hvor jævlig kult det var. Så altså, det er bare min. Vi var der og hørte stemmen din mens du sånn fighta mot kraken alene, liksom. Ja. Førte å bære i land en kiste mens kraken var etter deg. Det var så han talt til han ikke ble fucket over, men det var mer patetisk, egentlig. Neida, jeg og Oscar videre har vært chillet på skipet alene, liksom. Mens ja. Du, ja. Nei, det er good times. Jeg hadde jævlig mye bra moments også med det spillet. Men da er det kapittel løpt på hylla. Ja, det har vært segment om Sea of Thieves for alltid i Brotherhood Unbreakable. Tror ikke vi trenger å ta opp det igjen, liksom, med mindre vi spiller det igjen. Vi skal sammenligne det med noe annet. Mm-hmm. Men apropos Staggerbar og Posture Meter og Sekiro, du har prøvd Sekiro for første gang. Jeg har prøvd Sekiro for første gang, som er en jævlig unik opplevelse. Fordi Sekiro er, for de som ikke vet, det er ikke et soulspill. Det er ikke et soulspill. Men det er laget av From Software. De samme som har laget Dark Souls, Bloodborne og så videre. Men det er såpass annerledes, og annerledes skrevet og designet, og mekanikkene i spillet er totalt forskjellig, utenom det der med at du angriper med R1, liksom. Det er det eneste likheten jeg kan finne på. Du angriper med R1, og så liksom skal du lock on på fiender og hoppe rundt. Det er noe av level-designet som kan ligne litt, men veldig, veldig sjeldent. Det er ikke veldig ofte det er shortcuts i det spillet, liksom. Nei, veldig sjeldent. Jeg husker sånn 2-3 ordentlig syke shortcuts, men det er det. Ja. Du fikk en ganske god session inn. Du kom til Ashina Castle. Ja, jeg fikk tatt de to første bossene. Jeg er veldig keen på å se deg ta en session til, fordi det, jeg føler det er nå. Når du kommer til Ashina Castle, det er da spillet starter, liksom. Ja. Tutorialen er ferdig etter Blazing Bull. Ja, etter andre bossen, liksom. Ja, etter Blazing Bull, da er tutorialen ferdig, fordi Blazing Bull suger ræv. Ja, ok, så nå er det liksom bare spillet videre. Så, altså, du crushet han, da. Du tok han på sånne andre forsøker. Da. Men han har jo blitt nerfet heftig, da, siden launch. Det er sant. Jeg tror det spillet har blitt mye lettere siden launch, fordi at du hadde en jævlig ease time med det spillet der, og jeg strugglet som faen, ass. Ja, jeg strugglet litt mot første bossen. Han som kommer ridende inn og roper navnet sitt mens han rir inn i bossfighten, som er jævlig hardt. Jeg vil ikke si at du gjorde noe verre enn meg, ass. Kanskje ikke. For det var ikke morbid vanskelig heller, på en måte. Samtidig som det var en liten utfordring, da. Du bruker faktisk en del consumables, da. Det gjør ikke jeg. Nei, jeg bruker faktisk healing palletene for å heal over tid og sånn. Jeg setter heftige limiters på meg selv, så ja.
Ja, jeg gjør det litt vanskeligere for meg selv enn det trenger å være, kanskje. Ja, men det er sånn jeg spiller Dark Souls. Når jeg spiller Dark Souls, så gjør det sånn. Men siden det her var en ny opplevelse med et nytt spill, så var det litt mer sånn, nå kan jeg på en måte bare prøve ut det jeg føler for, fordi jeg vet ikke hva jeg syns om det enda. Hvis du skjønner hva jeg mener. Sekiro også legger opp til at du skal bruke consumables mye mer. Ja, det virker. Etter hvert som du kommer inn lenger inn i spillet, så kommer du til å merke at sånn der, åja, de vil at jeg skal bruke sånn ballonger og sånne ting, som jeg plukker. Sær? Ja. Men man merker, det jeg merker var liksom at det er et annet spill, så ikke spill det som Dark Souls, liksom. Så det er kanskje litt grunn til å bruke consumables. Jeg vet ikke, det er bare, det er mye mer lett tilgjengelig å gå til consumables i Sekiro. Jeg har litt mixed syn på det. Ikke noe negativt å si om det egentlig, bare det at det er annerledes. Men det har sine jævlig kule sider ved seg. Combaten kan være jævlig hype innimellom. Så jeg er keen på å spille mer av det, liksom. Jeg føler i hvert fall jeg må komme et steg videre for å se, er det her noe for meg eller ikke, liksom. Så jeg er keen på en session til. Men da er det kult om du er med og ser på, da. Klart det. Altså, det er det er trollet som er sånn, sånn nesten i starten, liksom. Jeg ble bare så jævlig sur over at du sånn, jeg tror du sånn one-shotta eller two-shotta han eller noe sånt. Og ja, han, ja, fordi han som står oppå her. Det trollet var faen meg en wall for meg. Men kanskje jeg, det spillet var jeg var også før. Jeg var støkk på han troll-duden. Men altså, nå har jeg fått litt directions fra deg også da. Du har jo på en måte fortalt meg litt hvordan jeg skal spille det, liksom. Men gameplay er liksom, jeg vet ikke, det er liksom såpass strict. Ja. At du kan liksom ikke spille det på så veldig mange forskjellige måter. Nei. Som jeg kanskje vil si er sånn, den negative delen med det spillet er at du kan ikke, det er ikke noen builds, liksom. Det er bare en måte å spille det på. Ja. Det, ja, jeg er enig i at det er ganske negativt. Og det med at selve, det med at selve sånn eller det er jo ikke negativt, for det er jo et helt annet spill. Det er jo bare et sånt spill det er, liksom. Det er, ja, noe, altså, det er mer Sly Cooper. Ja, du går ikke DPS Sly Cooper build, liksom. Nei, fordi her er det veldig sånn, her er det veldig lagt opp til at bossen skal bli tatt sånn, og det er det. Ja. Men det er også sine gode sider, egentlig. Fordi det betyr at i Demon's Souls og Dark Souls, hvor enkelte bosser har gimmicks, så er det sett jævlig ned på i de spillene. Fordi det er sånn, enkelte bosser? Demon's Souls har vel bare gimmicks? Ja, nesten. Alle main-bossene i Demon's Souls er gimmicks. Alle de kuleste. den dragen. Hva er den heter? Dragon Demon King? Old den, Demon King. Åja, dragen. Ja. Ja, Dragon hvor sånn, King eller sånn. Det er ikke egentlig en fight engang. Det er bare et nytt level. I Sekiro kan du ikke klage på det. Det er jo en god ting. Fordi at alle bossene skal på en måte bare bli tatt på en måte. Fordi at gameplayet er så strikt. Det er gimmicker i det spillet. Det er gimmick boss fights i det spillet. Du har ikke kommet til det med noe, men det er selv om jeg føler Blazing Bull er litt gimmick. Men ja, det er den jo. Men gimmicken er mye mer seamless i det combat-systemet enn sånn den er i Soul-spillene, liksom. Ja. Jeg må bare si noe, ass. Jeg føler at hele verden har bare gjort det så jævlig, gjort det så, ikke snakket om det mer. Hva er det den bossen i Demon's Souls heter? Old King? Ancient King? Yeah. Jeg fant meg den kuleste bossfighten. Old Hero. En av de mest hypeste bossfighten jeg har vært borte i noen gang. Hvorfor prater ikke folk mer om den bossfighten? Den er jævlig kul. Det var jo litt hva jeg gjorde med den nå, da. Ja, det var dritkult. Men det å finne ut av det selv og på egen hånd, kan jeg se for meg er like kul, liksom. Det eneste hintet jeg ga deg var sånn der, bare se på han. Bare se på hva han gjør. Ikke angripe fordi han, bare stå litt langt unna, bare se på hva han gjør. Ja. Så tok det en liten stund, og du bare, aaaah, expand mind, ja, 200 faen, IQ. Ja, jeg så hele sånn verdenshistorien skje på nytt. ja, fordi det er en bossfight hvor
Hvor, for de som ikke vet. Nei, ikke det, spoil da. Nei, ok, ta. Nei, det er bra. Vi lar den ligge, vi lar den ligge. Det er en bossfight. Om du vet, så vet du. Om du vet, så vet du. Spill Demon's Souls, så finner du det her selv. Jeg veldig keen på å skaffe meg en PS5 og remake den, bare så jeg kan gå inn i bossrommet, fordi bossrommet har jævlig mye kule detaljer. Ja, old hero. Han er en statue som han liksom knuser ut av. Mhm. Og sånne ting. Det er jævlig mye sånn kul shit i det bossrommet. Ja. Ja, jævlig kult, ass. For det er en del av, det er en del av det der Storm, Shrine of Storms level, ikke sant? Det er Shrine of Storm 2, right? Shrine of Storm 2. For en er Adjudicator, og Adjudicator, tre er de der, de fra Nemo. Nei, det er skolebussen fra Nemo. Det er fire. Tre, hva faen er tre igjen da? Oh, what? Er det fire Shrine of Storms baner? Det er fire bosser i hver zone. Det er tre. Er det ikke det? Det er to områder, og så er det en, og så er det en gang bort til den siste bossen. Er det ikke det? Ja. Det er bare Bolaria som har Boltaria som har fire, fordi at de har Penetrator først. Det stemmer. Sånn, nei, spillet er jævlig kult, ass. Valley of Defilement har de to skitteste bossene i hele spillet, og den beste. Ja, faktisk. Det er jævlig weird. Som de måtte veie opp, liksom. Ja. Valley of Defilement er, det er et jævlig bra oppbygd sted, ass. Sånn, det er et jævlig helvete å være der. Men når du har vært der, så er det sånn, wow, det var egentlig jævlig kult område. Sånn, for hvis du tenker på at det er liksom, det er avfallsdumpen til alle kongedømmer, som bare har lagt fra seg alt der, og så har det blitt et eget sted, bare fylt av sånn plague og dritt og alt mulig. Og så kommer du deg sånn, så kommer du deg levende gjennom det, liksom. Da føler jeg deg sånn, eller ikke. Ja, eller du kommer deg sånn levende gjennom det etter å ha dødd sånn 5 trilliarder ganger, da. Men, du prøver å gå gjennom den bæsjesumpen legit et par ganger, og så funker ikke det, så da bare løper du gjennom, fordi du bare er så drittlei det. Ja, faktisk. Jævlig bra område, jævlig bra. Nei, men det er nettopp det jeg sier, liksom, det er et bra område, sånn, hvis man tenker på det retroperspektiv. Retrospektiv. Retrospekt. Retrospekt, jeg kan ikke norske. Retroperspekt. Skurver the Wanderer. Ja, de loading-skjermene er jo borte da, fra remake-en. Ja. Det suger. Og sånne loading-skjermer før, på PS3-versjonen, som jeg... Fordi det tok jo for meg et minutt å load inn hvert område i Demon's Souls. Så for hver gang så hadde de alltid et bilde av en NPC. Så jeg fant ut av navnene på alle NPC-ene, hvordan de så ut før jeg møtte dem. Og da var det en som het Skurver the Wanderer. Og jeg synes det navnet bare var så jævla lattelig. Så jeg bare, vi sa det hver gang vi så det, fordi det var så jævla teit. Og så møtte vi han. Og så har han sånn to voice lines, og så ferdig. Ja. Jævlig skuffende, ass. Og jeg tror vi deva oss når vi møtte han, fordi vi bare, å fy faen, så jævlig lattes. Her er han endelig, og så er han en jævlig nothing-figur. Fy faen, ass. Var det han spør om han kan se det svære sverdet? Altså, han skal ikke ha det, han skal bare se det. Ja. Og så er du ferdig. Sånn, ja, greit, det var det. Det var Skurver. Var det alt? Ja, var det alt? Jeg har sett en loading screen så mange ganger for det øyeblikket her, liksom. Faen, har vi mimet han så mye for ingenting? Ja. Nei, men det skal du ha, så det er... husk det alt sammen, hvis dere skal spille et, i hvert fall gjerne et soulspill, eller noe. Så spill det med Håkon, fordi han er god til å hype opp enkle ting. Sånn med old hero og shit. Det skal du ha, altså. Du har evnen til å hype opp sånn spillet. Jeg er veldig flink. Du vet hva som kommer. Så du er forberedt på det. Jeg føler det. Jeg er ganske flink sånn backseat gamer, for jeg sier liksom ikke for mye. Ja. Det er litt art form. Ja, altså jeg synes du klarer den veldig bra. Jeg er verre på det, fordi at jeg er... Jeg har sett så jævlig mye Let's Play, så vet du, så... Ja, jeg prøver å være det, men så er jeg så keen på å gi dem et lite hint om hva som skjer,
Så jeg sånn der, ok, nå skal jeg bare finne ut av alt sammen selv, ok, ikke sant? Se bossen der. Nå skal jeg bare, jeg kan ikke si noen ting. Men han sånn svak under magen. Og så kan jeg flammer best å bruke på han. Og så han har sånn tre aerial attacks som må passe seg på. Og så blir det bare sånn, wow, Nikola, jævla kult, ass. Det var en tøff fight. Ja. Men, nei, det er en art. Men han, sånn, vi spilte jo Metal Gear Solid sammen også. Ja, det også var det. Bare det også... Funker jævlig bra som sånn hype man. Ja. Men over til noe annet som funker bedre alene i et rom. Nei, det er en annen fyr som er jævlig god hype man. Åh, oh. Ok. Det er Heisenberg. Åh. Oh. Fra Village, fra Resident Evil Village. Hva er det han sier for noe? I am a goddamn freedom fighter. Fy faen, altså, han er så jævla kul. Bruh. Ok, så du har spilt Village du også? Ja, og jeg runda det shit, ass, for det. Jo, hvis du ikke har spilt Village, spill faen meg Village. Ja, det spillet, ass, det er så. Det spillet var jævlig kult. Det er litt sånn der, det er litt sånn arcade-y spill, hvor du bare sånn, du spiller og du bare har det gøy. Det ble det som, det starter veldig survival horror. Ja. Hvor jeg sånn, og jeg digga viben når jeg blir sånn, ok, jeg må passe på ammoen min, ikke bruke health items, være jævlig sånn forsiktig med alt det, liksom. Mm-hmm. Sikte og make sure that every bullet count, liksom. Ja. Og så ble det bare sånn, bruh, nå oppgraderer combat shotgun min til level 10, fuck you, og... Ja. Det ble heftig doom. Ja, jævlig også, liksom. Ja, ok, det er... Mother Miranda is gonna love you. Jeg føler jeg klarer Heisenberg impression ganske bra. Jeg føler jeg har den der. Ethan Winters. I'm gonna show you off to Joe. Who the fuck is Joe? Joe Mama. Joe Mama. Han er så jævlig kul, ass. Semi liten halvveis spoiler. Det har ikke noe å si for storyen. Det er ikke noe story-greier eller sånt. Det bare er spoiler for sånn hvilke fiender som dukker opp i spillet. Mhm. Faen meg, jetsoldat er det hypeste shitet noen gang, ass. De der som har sånne spirals på hver arm. De har spirals på hver arm og thrusters, og så skyter de fremover. Ja. Med sånn en spiral også, mot deg. Og de gjør jævlig mye damage. Ja, også, og de er jævlig vanskelige. Men de er så sinnssykt fucking kule. De er jævlig kule, og så kommer de alltid. Og de er litt sånn, noen av dem er sånn, er bare kovret med armor i tillegg. Ja, altså, det er spesifikt jet. Jet-typen jeg tenker på. Ja. For det er den som sånn, og så skyter den fremover. Faen, den er så jævlig kul, altså. Jævlig terrifying, da. Fordi ja, de gangene er så jævlig trange, så de hører den der, og du bare, oi, faen. Du vet den der, den vifta, den svære vifta du kommer til. Ja, hvor også, det er sånn tre også, stykker. Ja, det hoppet tre stykker opp, og jeg bare, nei, ja, gutta, fy faen, ass. Ja. Det er så jævlig sånn quit game, gå og legg deg, altså. Ja. Prøver i morgen. Men det som, jeg følte sånn, det spillet, som sagt, det startet veldig survival horror, og så ble det veldig sånn FPS action, liksom. Ja. Men mot slutten så ble det sånn, jeg satt og svetta hele tiden for sånn, ammo conservation var som plutselig ble ammo. Jeg følte jeg svømte i ammo jævlig lenge. Og så blir det lattelig lite. Plutselig så hadde jeg ikke noe ammo. Ja. På noen ting. Og jeg bare, holy shit. Og så kjøper du jeg har noen pipe bombs, I guess. Ja, ja, ikke sant? Og så tenker du, ja, men det er jo bra, jeg kan bare kjøpe da av The Duke. Og så går du til The Duke, og så selger han faen meg 10 kuler for 1 milliard kroner. Ja, nei, altså, det er bare drit i, liksom. Ja, fuck det. Jeg vil si at sånn, det jeg snakket med deg om også, men det mest negative med det spillet, yeah, er at du ikke kan gå tilbake til områder du har klart. Ja. Yeah. Spillet er delt opp i sånn 5 områder, mm-hmm, og når du er ferdig med et område, så er det lukket, du kan ikke komme tilbake igjen. Nei. Og jeg føler at så bra Metroidvania, som hver av de områdene er secluded, liksom, for seg selv. Mhm. Så var det å veldig sånn undercutte sitt eget design. Sånn, du kunne hatt svære sånn Metroidvania-elementer
Ja, at du kommer tilbake, ja, og så det andre fiender der, for eksempel. Eller at det eller du, nå kan du unlocke noe nytt nå, og noe sånt. Ja. Og det å sånn bare stenge av områdene når du ferdig, det var ikke noe story i grunn for at det skulle skje. Du bare liksom, nei, du kan ikke gå tilbake igjen dit, sånn, ok, men hvorfor ikke det? Nei, du bare kan ikke det, fordi at du skal gå videre nå, liksom. Jeg tror det for å gi den der ganske sånn arcade-y følelsen at du skal bare pushe fremover hele tiden, liksom. Litt sånn som Doom, da. Ja, men designmessig så var det liksom ikke lagt opp sånn. Nei, så det er ikke helt det. Det er det eneste jeg har å liksom irritere meg over det spillet, er at du kan ikke gå tilbake igjen til områder. Nei. Du må liksom starte et nytt game hvis det er noe ting du har misset. Ja. Og det er mega annoying. Ja, det kommer jeg ganske til henne. Eller en annen ting også er at det siste området er litt langt. Ja, jeg synes Factory er akkurat litt for langt. Det blir sånn, nå vil jeg videre. Stronghold kunne vært kuttet helt, og Factory er litt for langt. Men Factory har en jævlig bra payoff, så det er greit. Det er ok. Siste bossfighten er kul, men jeg hadde litt for mye angst for å gå tom for ammo. Nei, det er litt rart, fordi at jeg brukte jævlig lang tid på den bossen. Ja. Første gangen jeg tok, bare sånn, bro, den bossen her er dritlang, ass. Ja. Og så andre gangen jeg tok den, andre gangen jeg prøvde, liksom, mm-hmm. så crushet jeg den. Åh, seriøst? Og du hadde sånn jævlig mye ammo til overs og sånn. Jeg tror jeg brukte rundt 10 forsøk på den. Men du må kjøpe de jævlig dyre gunnerne til Duke. Ja, kanskje det. Og så, de er helt vilde, ass. Sånn, de gjør helt syk damage. Hvilke er det, liksom? Sånn... Det er en enda mer effektiv shotgun og handgun. Og den handgunnen er... Jeg tror jeg hadde alt, ass. Jeg tror jeg hadde det dyreste, mest expensive greiene. Mm. Men... kan du tenke deg hvordan det var for meg som hadde spilt 7 og digget 7 skikkelig godt, og så holde meg under alle spoilers for 8, og så spille 8 og starte ut, og så var det bare sånn, Ethan og Mia har baby. Ethan har baby. Han er pappa. Og det bare var så jævlig. He daddy. Ja, det bare var så jævlig sånn, wow, jeg føler at gutten min har vokst, liksom. Og så skjer alle de greiene, og så er det jo Chris, suck my balls. Chris som kommer inn. It seems Mia has ligma. Yeah. But what is ligma? What the fuck are you talking about, Chris? Suck my nuts. Chris også er at shad, ass. Er det en måte, det ene levelet hvor du bare skal ha det gøy, er så jævlig kult. Du skjønner hva jeg vil, altså det var sykt, jeg trodde ikke spillet kom til å gjøre det shit som det der. 7 har det samme, men det er en DLC. Ja, det er mye, den er veldig annerledes da. Ja, når du går til sånn ishuler, den er egentlig litt boring. Det var en del av 7 jeg ikke synes var så kul. Men sånn å gå over fra 7 og over til 8, det var så jævlig sånn. Det var så jævlig sånn, jeg spiste pizza, så fikk jeg smågodt etterpå, liksom. Det var bare... Jeg vet ikke hvordan det var, fordi at jeg spilte ikke 7, fordi 7 ser litt boring ut. Nei, 7 er jævlig bra. Men siden du liker 7 så godt, du fant mynten i 8, ikke sant? Mynten? Ja. Hvilken da? The Ancient Coin. What? Det er en sånn mynt du kan selge til Duke, som er sånn invaluable. Og det er... Ja. Det er en av de myntene fra 7. Er det det? Ja, og en Baker-mynt, liksom. Oh, what? Nei, sånne detaljer ser ikke jeg... My antique coin. Oh, shit. Enten så fikk jeg ikke tak i den, eller så... Ja, det er Baker-mynt, ja, fra... Jeg er så jævlig fornøyd med sånn gameplay-tweaks. Sånn quality of life improvements i det spillet. Ja. Hvor sånn... For jeg husker i 4 så var det sånn... Du får jo sånne valuables, ikke sant? Mm-hmm. Som du kan selge for å få penger. Men noen av dem kan du combine. Mm-hmm. Eller åpne, eller examine, eller noe sånt. Men det står aldri hvem du kan gjøre det på. Så det er liksom sånn, hvis du solgte noe for lenge siden, og så får du en ny bit som du kan liksom slotte inn i, og sånn, det var bare jævlig irriterende, liksom. Ja. Yeah. Men i 8 så står det sånn,
Hvis den combinable, så bare står det der. Ja. Så bare vent til du får bit nummer to. Valuable slash combinable. Ja, det bare får, det så jævlig digg. Slipper jeg å tenke på det. Bit nummer to, så står det slash combinable, så vet du, ah, det en tre part treasure. Ja, bare bing, bare boom, make the goat. Og alle sånn, ja, altså spillet, alle systemene og hvordan på en måte spillet designet på sånn på systemer som det, eller på våpendesign og sånne ting også, jeg synes ikke det noe feil der. Det feilfritt. Ja, gameplay-messig så er det spillet jævlig bra. Det jævlig bra pacing på det også. Ja. Og så de så jævlig flinke med å kunne med å kunne dytte inn forskjellige sjangre av horror i de forskjellige greiene. Her har vi historisk horror, her har vi psykologisk horror, her har vi Lovecraftian horror, og her har vi moderne industrial society horror. Det er jævlig kult da. Det hadde jeg faktisk ikke tenkt på, men det er ganske morsomt poeng, ass. Det er the meaning of humanity. Ja. Er the real horror. Det er 42 horror. Industrialization is the real monster. What is the attraction? Nei, vi kan ikke begynne å prate om det. Nei, vi kan ikke det. Det går ikke. Jeg så den første forresten, men ok, jeg har Christian-dokumentaren? Ja, jeg så den første parten. Ok, du må bare se et par parter til, ass, fordi at sånn starten på livet til han fyren er ganske sykt, men ja, men det er ganske heldig. De nye developmentene i livet hans er litt sånn fucked. Som viser seg at Christian har sånn, jeg trenger ikke å gå inn på de nyeste detaljene om livet hans. Han er veldig fan av Kong Ødipus, for å si det sånn. Ja, det er en veldig barnevennlig måte å si det på. Ja, det er Jeg har bare vonde tanker om han duden der nå. Sånn, jeg er legit sur på han. Jeg kjenner det ikke. Men fordi det er bare yes da. Hva var attraksjonen for han? Det er det jeg lurer på. Ja. What was the attraction? Jævla støgge faen, ass. Han jeg likte den der delen om spansk da, når han skrev sånn jævla shit i spansk på og så leste de av spanskprøven hans i den dokumentaren, hvor det var sånn der Yo hablo, Chris. Hola, chicos. Ja, det var det mest sånn det spanske da, liksom high school-navnet liksom, fordi alle sammen fikk sånne spanske aliases som liksom skulle være, og han var Ricardo, er det? Han kaller seg faen meg Ricardo enda, ass. Faen, ass. Han er så jævlig mongis. Ja, han er det. Han er prima mongis. Sånn, han er det mest mongis du kan bli på The Mongis Ladder, hvis du skjønner. Han ble tatt i fengsel, han. Yes. Akkurat sånn, right? Akkurat sånn som Pokémon-legenden. Ja, hva er det? Er det legit? Er han i fengsel? Ja, nei, han ble tatt i varetekt, men jeg tror han ble sluppet ut, for han skulle sånn rangere en ny sånn databrus dagen etterpå på TikTok, liksom. Og jeg bare, og her har vi databrus. Jeg bare synes de der word-flubbene hans er så jævla morsomme, altså. Han så på masse geiter, og så skulle han si, han skulle bare si geitar. Okay. Han bare, geita rarar. Faen. Her er det mulig, ass. Nei, vi Pokémon-legenden, han er en norsk pedofil. Søk han opp. Han er ganske tøff, altså. Ganske kul. Han ser ut som det der ene Wojack-ansiktet som ikke har hjerne. Som han ser ut som en caveman, liksom. Sånn hodet hans går oppover i en sånn cone-form. Han ser jævlig støy ut, ass. Ja, jeg blir lettis. Og det at han håper han ikke tukler på flere barn. Nei, det at de ryktene kommer frem nå er jo, altså når man ser på han, så er det jo når man ser på hvordan han holder på, så ryktene, altså det er jo et sånt bilde som blir liket av han som sånn, ja, nei, noe som prøver det, noe seg på en 14-åring. Altså det bildet er bare helt insanely rapey. What, liksom? Seriøst? Yeah. Damn. Jeg har ikke sett noe på det. Men jeg vet ikke å si ryktene. Jeg vet ikke å si noe som dette kommer til lyset. Disse greiene om han. Hvordan heter det? Kai? Kai er det. Selvfølgelig heter han Kai. Ja. Ja, jeg har en ting. Du liker når DVD blir shittet på, ikke sant?
I guess. Netflix. Jeg har ikke noen særlig følelser overfor det, DVD egentlig. Det er vel det, det er vel der problemet er. Jeg har ikke noen følelser overfor det prosjektet der. Nei, det har ikke Netflix heller. De har bare nopet ut av sånn dealen med å la Stranger Things være en chapter der. Nei. Så i november så blir Steve, Nancy og Demogorgon fjernet fra storyen. Nei. Og mappet blir utilgjengelig for alltid. Er det lov? Tydeligvis. What? Oh men Håkon, my god. Håkon, det er kleint. Det er kleint. Og jeg synes egentlig bare det er litt mongis, men... Fordi folk har brukt penger på det skittet der. Ja, ja, ja. Jeg har brukt penger på det skittet der. Kostet Steve penger liksom? Steve og Nancy og Demogorgon koster alle penger hver. Og DLC nå koster penger. Det er skøm, ass. Ja. Det burde ikke være lov. Og det som er at jeg gir litt faen i det egentlig. Fordi jeg har de DLC-ene, altså hva skal jeg bry meg om på en måte? Ja, det gjør det bare verre hvis du tenker over at du ble køkt liksom. Så bare ikke tenk på det. Nei, jeg bare lar det ligge egentlig. Ja. Men det betyr at når det har skjedd en gang til, eller skjedd en gang før, hva stopper kompaniene fra å gjøre det mot behavior igjen? Jeg vil ikke at sånn Silent Hill, ja, det er nettopp det. Så folk klikker jo nå på DVD community sånn, fordi de er sånn, åja, kult å kjenne Nemesis 2 måneder da. Altså, jeg føler spesielt Konami med Pyramid Head kommer til å gjøre sånn shit som det der. Ja, ja, det er nettopp det. Silent Hill kommer nok til å ha en litt mørk fremtid i det spillet. Og, hvilke andre movie licenses er det? Mange. Ghostface. Det er jo Freddy. Texas Chainsaw, Freddy Michael Myers og Laurie Strode, som er jo Jamie Lynn, nei, hva han heter. Ikke Jamie Lynn Sigler, det er fra Sopranos. Hmm. Hun New killer, Tony Soprano. Gotta fucking premium on those cars, I tell you. Terrorradiusen er det der hørt. Woke up this morning. Han er sånn, han kan sånn abilityen hans er at han kan sømme folk. Så blir sånn, du blir killet av Polly Walnuts når, ja, der, liksom. Når en warrior der, så ser du sånn, du snur deg, så står hele gjengen hans der. Sånn, ja. Sånn DVD-animert big pussy liksom. Hva er det her, big pussy and survivor da? Åh, faen, jeg er jævlig gud, ass. Og det er Tony Soprano har et perk som heter Gabagoo. Og hvis fighten går for lenge, så dør James Gandolfini av et heart attack. Og så kommer Kai, og så tar han alle survivorene med i bilen sin. Ok, nå har vi circlet okay. Det helt rundt. Greit. Nå har vi gått til det dypeste hullet av edgy jokes. Eller det har vi ikke. Det har fortsatt mye å ta tak. Dead Boy Daylight har rar game. Daylight har rar. Egg spiller killer rar. Jævlig tulling, ass. Jeg er jævlig fan av han, ass. Så jeg blir på han. Aha. Ny lorkau unlocked. Ja, fy faen, ass. Ny fuckings laughing stock for hele Norge nå. Fordi Uli Lilja var sånn min go-to lolcow jævlig lenge, men så ble han sånn mer eller mindre ok. Uli Lilja? Ja, Uli Lilja. Who the fuck is that? Han duden som var redd for vann. Uli Lilja? Han duden som var redd for vann, og så sånn, dukket opp et bilde av han sånn midt ute i havet. Det var jævlig morsomt. Jeg har aldri sett han duden der. Jo, vi snakket om han, han var redd for trapper og speil og sånn. Ja, vi har snakket om han, husker jeg. Men jeg har ikke sett han sånn utenom at vi ikke har snakket om han. Ja, han var jævlig stund. Han som lager Hamburger Helper uten hamburger. Wow. Faen, da er det for mye fritid, ass. Altså ja, han gjør jo ingenting. Nei. Faen, har du sett Witcher-animeen, eller? Nei. Ok, part 6, trailer. Hahaha. Bye. Part 6 traileren kom. Ja. Det var jævlig kul. Det var jævlig kul. Du fikk theme til Jolene. Du vet hvordan jeg var på themes i starten. Når jeg hørte det theme til Jolene, så ble jeg så jævlig overlykkelig, ass. Ja, når jeg hørte en official leak av det.
Kom det, på Netflix. Kom på Netflix. Alle episodene launcher samtidig. Tre måneder. Har jeg hørt da? Jeg tror det pretty much confirmed. Men ja, vi får se. Men det desember, så det blir gøy. Det blir veldig gøy. Men jeg har en liten bekymring faktisk. Og det er angående akkurat det at alle kommer ut på en gang. Jeg vil ikke at JoJo skal føles rushed. Jeg vil ikke at David Productions skulle ha et tidspress under seg mens de gjorde det, på en måte. Nei. Fordi det er Netflix ikke, det, som står for det, og så de har jo køkket oss tidligere i dag. Jeg vet ikke hvor mitt part 6 kommer til å ha så mye budsjett da. I og med at sånn mesteparten av budsjettet til part 5 kom fra sånn merch rundt. Ja. Så vet jeg ikke helt siden alt kommer på en gang tydeligvis da. Ja. Hvorvidt... jeg vet ikke hvor mye Sakuga-øyeblikker vi får i part 6, men jeg håper det blir på de rette stedene, for å si det sånn. Ja. Dragon's Dream. Ok. Du kom ikke dit engang, og til og med du vet hvor shit Dragon's Dream er. Ja, jeg har hørt at den er dritkjedelig og bare dum. Jeg vil si at det er kanskje den verste fighten i Roros. Sånn av alle? Ja, fordi det har vært... JoJo har hatt et par drittfights. Den er verre enn CC Tops, liksom, fighten. Ja. Fordi JoJo har hatt et par drittfights. Ja. Men Dragon's Dream er ikke bare dritt, den er også jævlig lang. Ok. Det er det som er... Kommer den til å dekke to episoder, liksom? Ja, den kommer til å dekke tre. Kanskje fire. Fucking hell. Ja, det er en Green Day fight. Ja, den er kjempelang. Jesus. Og den går liksom over flere arcer også. Så ja. den er mega annoying. Hvem er det som fighter i den? Jeg tror alle egentlig. Ja, Jolin starter med den, og så går det videre til sånn Hermes og FF eller noe sånt. Jeg husker ikke. Nei, ok. Det er bilder i traileren fra Køm-rommet. Jeg tror Køm-et er fjernet. Nei! Jeg tror også de har fjernet scenen hvor sånn Hermes tar sånn penger ut av puppene sine. Sånn, det virker som at Netflix kommer til å sensurere den parten her, men jeg vet ikke. Jeg har aldri opplevd at JoJo lanseres på Netflix for første gang det kommer ut. Nei. Så jeg er ganske skeptisk til en del av valgene tatt i directinga. Men altså, vi får bare se. Uansett så gleder jeg meg. Det er JoJo. Jeg vil si en sånn ting. Ting som var endret i part 5 var sånn helt perfekt. Eller det er en scene med Pesci. Så han går ned i turtlen i part 5. Og sånn hukker alle sammen. Okay. Så Bruno må liksom sånn slå han før han sånn knerter alle sammen i den turtlen. I animeen liksom? Nei, i mangaen. Ja. Og det var bare cutta fra animeen. Oh shit. Ja, det husker ikke jeg. Sånn du går rett inn i Ari, liksom. Og jeg mener, husker jeg synes Ari-delen var litt sånn, wow, kommer den nå? Men, ja, det er litt raskt, men ja, altså, jeg hadde ikke noe imot. Det var kul, sånn. Men vet du hvor mange episoder part 6 skal være? Nei, men altså, 39 er jo perfekt. 39 var perfekt for part 5. Ja. Så. Jeg gleder meg til sånn andre åpningen blir køttet, fordi Made in Heaven kommer og sånn ødelegger åpningen. Du vet ikke hvordan den standen fungerer, så du kan ikke si noe på det. Ja, du tror, ja. Er det ikke sånn at den får tiden... Der! Du demonstrerte det perfekt, da. Ok, greit. Altså. Så da gjorde du det, eller? Med en busla. Veldig smart. Apropos JoJo, da. Part 9 ble annonced, fordi part 8 slutter om sånn 3 dager. Ja, JoJo Lands. JoJo Lands? Faen, at man skal lage en theme park, liksom. Ja, JoJo Lands. Og det har jo vært litt... Jeg hadde heller satt seg på Polnareff Land, da, egentlig. Ja, det har jo vært et meme. Ja. At det har vært et theme park, eller noe som heter... Eller en egen part om Polnareff, som heter Polnareff Land. Så det at det heter JoJo Lands er bare jævlig memeable. Det er ganske bra, men altså... Hva tror du main standen kommer til å hete? Fuck. Altså, dette kommer ikke til å skje, men jeg har et pick jeg har jævlig lyst til at den skal hete. Ok. Como te quiero. Ok. Som er en sang fra Kroang min, og den sangen er jævlig kul. Como te quiero. Men det navnet er bare så jævla stand-navn.
Ja, det er veldig sånn Jeg Musashi Hashimoto med standen min Komotekiro Komotekiro Ja Men Altså, det skjer jo bare ikke Nei Jeg prøver å tenke på sanger som passer Som kunne passe en stand Men Araki er så fucked i hodet At han bare sånn Han kommer på det som bedre før meg Dette min main character, Jumbus Jolo, med sin nye character, med sin nye stand, Gangnam Style. Ok, gutta. Jeg jævlig keen på sånn, å fortsette på en serie sånn, fra, som handler om sånn, en dude som må slåss på noen astekere i 2. verdenskrig. Jeg keen på å fortsette den serien. Så plutselig skal alle få sånne der sånn ånder som kjemper for dem, nesten som Pokémon, men ikke som Pokémon heller. Alle skal være basert på tarotkort, og så skal standene, eller disse åndene da, være musikkreferanser. Altså sånn, skal de basically sånn glemme hva som skjer etter hver fight? Mhm. Let's go. Altså det basically det, og så bare det jævlig fucking bra skrevet. Ja, standene hadde ikke musikkreferanser i part 3 da. Yellow Submarine? Nei, altså han heter jo, hva var det han het? Rubber Soul? Ja. Det het han, duden. Ja. Men han, sånn standen hans var jo Yellow Temperance. Åja, oh, sånn, ja, da er det menneskene som har musikkreferanser. Folka var musikkreferanser, sånn ja. Chaka Khan for eksempel. Ja, det derfor han duden heter ZZ Tops. Ja, eller Chaka og Khan, det var to forskjellige. Ja. Nei, ass, det blir jævlig kult. Jeg liker at det kommer nyheter på JoJo-fronten. Part 9, det blir insane, ass. Jeg skjønner ikke hvordan han skal rappe opp part 8, for jeg føler det er umulig med alt det han har lagt opp nå. Ja, jeg kan se for meg at det er en direct sequel, da. Kanskje vi får en JoJolian i to parter, liksom. En voksen JoJolian, liksom. Ja, han er ungdom. Ja, jeg hadde vært jævlig keen på å se det, egentlig, ass. Det hadde vært jævlig bra. En part om liksom JoJolian 10 år etterpå. Nei, altså, han er sånn 40 liksom, men like retarded. Det er jævlig bra. Er han en god main character egentlig? Altså, ja, jeg synes det. Jeg vet ikke helt, han er liksom litt... Han er litt hands off. Ja. Så det er ikke han egentlig som driver plottet fremover. Nei. Men han er så jævlig loka. Han er så jævla rar, liksom. Jeg føler at hele part 8 er litt sånn, da. Ja. Men sånn, jeg liker sånn, han ene duden som heter Jobin, for eksempel. Ja. Sånn, jeg digger Jobin. Jacksepticeye. Jobin er jævlig kul. Og, shut the fuck up, da. Han ser faktisk litt ut som Jacksepticeye. Ja, altså, Jacksepticeye har en thumbnail på en av videoene hans med Jobin på, med grønt hår. Ok, greit. Ha det. Nuke self. Ja. Oh my god. Det var, jeg må bare si det, altså, det var jævla trist når Jacksepticeye mistet faren sin. Han gjorde det. Og det var jævlig trist å høre, liksom. Jeg var veldig sånn sympatisk. Men jeg håper han fant den igjen, da. Håkon. men han kalte videoen... Ja. Han kalte videoen hvor han pratet om det med faren sin. Han kalte den for loss. Og det går ikke. Det går ikke. Det går ikke, ass. Jeg sitter med hendene i ansiktet og nå face på meg litt, men sånn... Som sagt, jeg har veldig respekt for alt som skjedde. Men han kan ikke... Altså, det er helt forferdelig. Fordi det han sier i videoen er... Det er helt forferdelig å miste en forelder, men... Ja. Men du kan ikke kalle den for en jævla stone toss tennis eller mulig, liksom. Det er som at du skulle dødd, og så skulle jeg lage en video på det, og kalle den trollface. Altså, jeg hadde digget det, egentlig. Ja, samme her. Kall den for Gangnam Style. Ja. Å, fy faen, men sånn... Sånn, jeg har full respekt for han, og alt mulig. Jeg har ikke det som person, fordi jeg synes jeg er ikke smakelig. Men jeg har ikke respekt for han i det hele tatt, men jeg har respekt jeg for det. Jeg har respekt for at han mistet en han har kjært, da. Det er alltid kjipt, og jeg synes ikke han fortjener noe vondt angående det, liksom. Det er noe alle bør bare ta respektabelt. Men i videoen så sier han... Jeg synes det er helt feil måte å gjøre det på. Fordi han, for det første så, når noe sånt skjer,
med en gang du lager en video om at du har mistet noen, så blir det litt upersonlig med en gang. Da virker det som at sånn, åja, nå kapitaliserer du på at du mistet noen, med en gang du lager en video om det. Ja, for det flere folk som, har, som det har skjedd med, som ikke har gjort noen ting. Ja, og hvis jeg... Jeg tror Ross, jeg tror kanskje Ross mistet moren sin. Oh. Hun var i hvert fall veldig syk, jeg tror kanskje hun døde. Ross fra det der Steam... Ja, yeah, Rubber yeah. Ross liksom, han yeah. animatoren. Han kom med video veldig, veldig lenge etterpå, bare for å forklare hva som hadde skjedd liksom. Det er ok. Og det samme med en fyr som heter... Faen, jeg husker ikke, jeg drar en blank på navnet hans, men han henger mye med Wooly. Han hadde Yakuza Zero playthrough sammen med Wooly. Uh-huh. Det er Yakuza... Nei. Faen. Ja. Musiker. Men han også mistet moren sin, og han... Altså, Yakuza Zero er fortsatt... Yakuza Zero playthrough dem, så er fortsatt på hiatus på grunn av det, liksom. Bare fordi ja, sånn, okay. han bare trenger litt sånn, tid til å... Ja. Ja. Jeg synes det er... Helt fair, jeg har jævlig sånn sympati for når det skjer. Ja, det har jeg altså, ganske sånn uansett hvem det er egentlig. Det er aldri, det er alltid en ganske tragisk ting. Men sånn, ah, sønnen min døde av kreft, så nå har jeg lagt videospill av det, ta altså les boka mi. Ja, hva er det det spillet heter da? That Dragon Cancer. Ja, sånn som det er jævlig. Ja, sånn som det er helt, er usmakelig. Fordi da kapitaliserer du på det, og du... Jeg er den eneste som synes at det var jævlig sånn tasteless. Nei, fordi hvis han får penger av det, så er det tasteless. Jeg føler alle bare gikk på det så jævlig hardt. Ja. At sånn, dette er en veldig emosjonell historie fortalt gjennom videospill. Sånn, han har skrevet sånn 3 bøker om det, og sånn laget et spill, og det er jævlig åpenbart bare for penger, liksom. Så det er bare jævlig, jævlig disgusting. Ja, og det var som sagt, ikke ta oss noe feil her. Vi respekterer det, og vi har sympati for det. Det er nettopp derfor det å lage videoer eller spill på det og sånne ting av det, adaptation av noen som dør liksom, bare er usmakelig. Fordi vi det er mange som gjør det for å komme seg over hendelsen. Men da gjør du spillet free. Ikke gjør så du tjener noe på det liksom. Eller, altså jeg vet ikke helt. Altså jeg er ikke helt for det heller. Sånn, hvis du kan make money på det, så sure. Men du må være jævlig tactful på en måte. Ja. Det er veldig lett at det der svinger inn i skum-territoriet veldig fort. Filmer har en, Hollywood har en veldig god måte å gjøre det på. Det er bare at de helt på slutten skriver in loving memory of en eller annen. Ja, skikkelig wow. smart måte å gjøre det på. Ja, ikke sant? Det er det gjort. In loving memory of my tax accountant. Som hjalp meg å skrive av alle tax returns på denne filmen. Sånn at jeg basically ja. Bare hvitvasker formuen min. In loving memory. Men, ja, ok, så Jacksepticeye gjorde det her. Og så het videoen Loss, som er ganske memeable fra starten av. Som er veldig sånn, Jacksepticeye, nå går du i en felle, du kan ikke gjøre det her. Og i videoen så sier han takk til alle de som viste support, liksom. Mm-hmm. Og for de som kødda med det, og lagde memes om det, så sier han sånn, fuck deg, jeg hater deg, og du er absolutt skum, sier han liksom. Mm-hmm. Og bare, jeg vet ikke, jeg synes hele videoen er ganske... Han setter litt det negative i fokus der, og han gir deg attention, og det er veldig sånn... Det er en veldig dårlig måte å takle noe på, noe så emosjonelt og... Og heartbreaking på en måte. Ja, han ble vel jævlig sur over at folk lagde memes om det. Som er forståelig, egentlig. Selvfølgelig. Men jeg skjønner ikke helt hvorfor han caller det ut. Det er litt sånn, ja. Det kommer bare til å gjøre attention. Og folk har jo laget sånne sympativideoer om det her etterpå. Med sånn der trist lei seg musikk i bakgrunnen, hvor de sier sånn... I really don't like the state of Jacksepticeye's community right now, because people are commenting bad things about everybody. Ja, hvis du, bare sånn, hvis du ikke liker det communityet, så kan jo du stikke også, da. Ja, ikke sant? Og med sånn der, nei, med sånn Minecraft playthrough i bakgrunnen, mens jeg prater, liksom. Bare, jeg kødder ikke, det var en legit video jeg så. Det er en good look, Og nå har sånn Jacksepticeye bare begynt å sånn, bli sånn jævlig cringe. Sånn, du vet hvordan han var cringe før, men på en sånn barnslig... Han har vært jævlig cringe hele tiden, ja. Ja, men du vet hvordan han har vært sånn cringe før på en sånn der barnslig måte, ikke sant?
Han har vært sånn cringe med sånn grønt hår og sånn der, sånn Gen Z cringe. Sånn, nå... det har vært veldig morsomt å se på han collabe med andre, fordi det er veldig tydelig at sånn han, alle andre henger med han fordi at han er alltid sånn the butt of the joke. Men ja, han skjønner ikke det. Han tror han liksom, han tror han uironisk er med liksom. Ja. Men hver gang han sånn har en collab med noen, så gjør alle bare narr av han uten at han egentlig skjønner det. Ja. Som er jævlig morsomt. Sånn, altså det Jax Bedice-tingen til PewDiePie, det var jo jævlig mobbing. Ja, altså men det er PewDiePie liksom, så han bare, han fanboyer skikkelig og bare, åh ja, Jax Bedice, dette er en morsom joke, altså. Ja, sånn, ja, nei, altså, du blir mobba her, bror, jeg tror ikke du helt ser det. Lars har blitt pult i ræva, liksom. Og Jax, nei, PewDiePie har laget jævlig mye videoer, mange flere videoer med andre YouTubere enn Jacksepticeye på YouTube. Ja, det er bare Jacksepticeye. Selv om de bor i samme by, til og med. Det er bare Jacksepticeye han har behandlet på den måten. Ja. Det er fordi vi er så gode venner, vet du. Mm. Ja, right. Men nå har Jacksepticeye blitt sånn millennial cringe. Hva er det jeg skulle frem til? Jeg har begynt å synge på TikTok om hvordan vaksinen er en bra ting og sånne ting. Det er nesten. Oh. Han lagde en, vent, jeg må finne hva den heter. Fordi, ok, jeg tror den heter 15 Months. En kortfilm han lagde. Og det er om hvordan han taklet isolasjonen som skjedde under covid. Oh. Hvor han sånn, du ser liksom bare livet hans, at han sånn står opp og hvor kjedelig det er, og hvordan han tenker om seg selv og sånt, når han bare har seg selv å prate med, og så han slutter med at han går ut i den frie verden. Hey, og jeg ser Jack, på det, og Jack, jeg bare, Jack, hvordan er det annerledes fra livet du vanligvis lever? Ja. Jack, du er fucking 30. Voks opp, da. Få litt perspektiv. Ta så les et eller annet. Jeg tror du og jeg hadde det betydelig mye verre i covid enn det Jacksepticeye hadde. Og ja, han har astma liksom, men hva faen er det med, altså, litt mer... Han har astma, jeg tror han bruker det som en slags unnskyldning for at ting kan være vanskelig av og til. Ok, men altså, jeg har sånn... Jeg måtte ta covid-vaksinen fordi jeg er feit, liksom. Oi. Jeg var legit, sånn... dead ass. Jeg er sånn klart å kutte av forhuden min, liksom, så det er min... Det er skip, ass. Har den ikke healt den, da? Den leges jo... Nei, jeg viste den jo frem i Sea of Thieves hele tiden. Ja, ja, ja. Men den er ikke... Jeg har ikke klart å svinne på henne. Helvete, ass. Apropos ting man klarer å svinne på, hvordan går det med fingeren din? Ja, sant, jeg klarte å kutte ihjel fingeren min. Det var litt dripp, egentlig. Hvordan går det med den? Det er greit, den healer, liksom. Jeg er glad jeg slapp sting. Ja, ja. Og jeg slapp det kun fordi at jeg... Kjipt å ha gitarrist ved siden av hele tiden, liksom. Ok, sorry. Sorry. Veldig morsomt. Da kan du fortsette. Det var en college-humor-sketsj, ass. Fy faen. Jeg er glad jeg slapp... Jeg skulle lage mat, og så klarte jeg faen meg å snitte opp fingeren min, og bare gjennom sheer boomer willpower, så bestemte jeg meg for å ikke dra på legevakta. Yeah. Og nå virker det som at sånn, jeg slapp unna sting, slapp å sy, for nå healer fingeren seg uten infeksjon, men hvis det går nekrose i det såret, så må jeg sannsynligvis fjerne hele fingeren. Men det får bare være jeg. Går ikke til legen, med mindre det er absolutt nødvendig. Nei. Dette fikser jeg selv. Ja, fy faen, ass. Men, altså, du skal gjøre 12 igjen, hello? Ja, altså, jeg var keen på å gjøre, på å spille Sea of Thieves, så jeg hadde ikke tid til å... Tulle meg som leger og sånn. Jeg skulle spise middag og sånn, liksom, men jeg hadde ikke tid til å stikke på legevakta. Du spiste sånn der taco-form med sånn nachos og kjøtt og sånn, du hadde ikke tid til noe legevakt. Det var jævlig dygg. Ja, det høres jævlig digget, ass. Jeg spiste taco i går. Ja. Taco er jævlig digget, ass. Jeg mekka nachos med sånn bønneskytt og sånn, det var jævlig digget, ass. Sånn, det, ja, ok, vi har ikke fortalt det her på casten før, men sånn, ja. Håkon er en av de få menneskene i verden. Jeg vet ikke om det er en positiv eller en negativ ting. Men det er sannsynligvis positiv hvis det handler om hvor kul det er. Nei.
Det handler om at når du spiser taco så søler han ikke. Jeg vet ikke om det et tegn på psykopati eller bare, eller bare ren sånn artistic sheer willpower med å bare sånn klare å catche alt i hendene. Men det er catche alt i hendene? Ja, tar du med hendene så eller? Så jævla caveman liksom. We're gonna do that with it. Ja, det ganske sykt, ass. Jeg vet ikke, jeg bare spiser mat, jeg. Ja, det, du blir filmet en gang. Nei. Hva faen? Se hvordan du ikke kan søle med under taco tutorial. 100,000 views, bang. Mm. Så er du rik. Jeg bare, må jeg passe på at jeg ikke søler da, for hvis jeg søler så er det jævlig flaut. Ja, ja, faen, det er ødelagt, ass. Ja, nei, altså, men da kan den hete Gone Wrong. Ja, det er bare så play-algoritmen, liksom. Ja, ikke søle med taco-tutorial. Men gidder du å kle deg ut som Spider-Man da, så kan jeg kle meg som Elsa, så får vi litt sånn kids på... Ja, så kan vi ta sånn der, når vi uploader videoen, så kan vi ta sånn, ja, denne videoen for barn. Ja. Så kan vi sitte og snakke om Cocoa Melon mens vi spiser taco. Hva er det? Det er det er den nye T-series som PewDiePie kødda med. Fordi den holdt på å ta den igjen, men så var det en barnekanal, så var den da dummere igjen. Måte. Hva er Cocoa Melon? Det er en sånn der Mommy goes to store, she buy food, haha. Det er en sånn kanal liksom. Jeg skal så på Toys for Japan jævlig lenge. Ja, det er Toys for Japan, bare sånn laget av usbeker eller et eller annet. Ja, det er sånn, det er akkurat sånn. Men bare at det Cocoa Melon meme vart så lenge at det ble sånn jævlig irriterende til slutt, for det bare ble sånn, wow, det her er faktisk ikke gøy lenger. Altså, jeg bare misset det Cocoa Melon shitet helt, altså, jeg aner ikke hva det er. Nei. Faen, hva slags YouTuber er det du har sett på for tiden? YouTuber? Ja, vi snakket om Cocoa Melon nå. Nei, fuck det. Ja, jeg ser på dem da, men... Ja. Nei, jeg ser ikke på YouTube så mye, egentlig, altså... men jeg har sett sånn en dokumentar på Netflix, som heter Sunderland Till I Die. Å, ja! Og jeg vet ikke hva det er med den serien, men jeg bare... Altså, jeg er jævlig investert i det fotballlaget nå, Sunderland. Ok, så Sunderland var et sånt fotballlag som gjorde det jævlig bra. Mm-hmm. Og det kommer fra en sånn jævlig working class town. Ja. Yeah. I Nord-England. Fuck, jeg tror det der hvor Glenn kommer fra. Glenn. Slapp minuts, Glenn. Glenn. Han kommer fra Sunderland. Som heter Glenn. Det var en lærer eller sånn du hadde på skolen. Vaskmannen. Og det var vaskmannen, det. Det var det. Glenn. Glenn var vaskmannen. Men Så det er en liten worker town, ikke sant? Mm-hmm. Og så blir det laget jævlig bra. Yeah. Og så handler den dokumentaren om bare sånn, hvor til helvete det gikk med det laget etter at de fikk sånn jævlig mye budsjett og sånn, bare brukte det på jævlig mye sånn tulle ting og dårlige investeringer og i det hele tatt. Ja. Yeah. Men hele den serien er så jævlig gutta. De gir ikke faen. Nei, det er liksom sånn, ikke mate, yeah. Oh yeah, fucking hell, sånn, alle supporterne er så jævlig boys. Og sånn, det er sånn en spiller for eksempel da, som de sånn har, de har sånn gitt han masse XP boost og grindet han noe jævlig. Yeah. Så når han spiller så får sånn hele laget en sånn buff. Han er supporten? Ja, jeg vet ikke, altså, det var bare, ja, den er jævlig good den serien her, sånn. Du går fra sånn intervjuet med manageren. Yeah. For du sånn ser sånn, ah, vi må vinne den fighten her. Hvis vi ikke vinner så er det liksom sånn, da er det over ut for laget liksom. Det er helt katastrofe hvis vi taper det her. Yeah. Og så hard cut til at han går nedover liksom gangen sånn ut til banen. Og så på vei ut så ser han på en av de som liksom jobber med å stelle i stand banen og sånn, som er en jente liksom. Yeah. Bare se på henne og bare sånn, gir henne en sånn liten wink. Og jeg bare, åh, det er wow. Slime, ja. Det er, dette er noe... Så det er så jævlig... Sånn, det er så jævlig gutta, den ser... Sånn... The lads! The lads! Og så er det brittiske i tillegg, som er så jævlig... Åh, ja, mega brittiske. Og alle er jo mega loka, fordi jeg er sånn... Alle, sånn... En av de der som jeg intervjuet har sånn tattis av sånn hele laget. Sunderland-laget, liksom sånn... Ja. Arch the trainer, up above, and fall the down me arm. That's the manager. Og sånn... Fy faen, ass. Men... Sånn introen til serien også er sånn bare masse landemerker fra Sunderland. Men det er jævlig sånn,
whatever, fordi jeg aner ikke hva en Sunderland er, liksom. Nei, Sunderland er jævlig nowhere. Sånn, det starter med at du ser sånn et svært sånn hangarskip, liksom. Mm-hmm. Og det er fordi at sånn, det er en shipbuilding town. Så vi sånn, så nei, det er båter som vi bygger. Oh. Og sånn ser du sånn The Sunderland Lighthouse i åpningen og sånne ting. Og det er bare sånn, det er så jævlig sånn, dette er mekka av Sunderland for Sunderland, ass. Ja, ja, ja. Og så hitter sesong 2. Og sesong 2, noen av de scenene er faen meg directed som brittiske Office. Oh, what? Hvor sånn, for de får inn en ny fyr som er sånn markedsføringsdud. Mm-hmm. Og alle scenene med han markedsføringsduden, han er bare Ricky Gervais, liksom. Sånn jævlig klein. I The Office. Han er mega klein og prater på sånn jævlig støgg måte. Og hver gang han er i en scene, så er sånn alle folka filmet som faen meg Jim fra The Office, liksom. Nå ser de kamera. Hun bare ser sånn jævlig rart rundt seg, bare sånn, hva skjer nå, liksom? Jævlig gunn. Nei, den serien, jeg vet. Det er bare 2 sesonger. Ja, ok. Den første sesongen er 8 episoder, den andre sesongen er 6 episoder. Jeg er snart ferdig med serien. Mm-hmm. Og jeg vet ikke hva det er, altså, men den er jævlig bra, den serien. Så den er jævlig loka, liksom. Jeg digger det, ass. Norge har en lik igjen, som heter Alle gutta, som handler om Mjøndalen. Det er den som spiller på Mjøndalen, Håkon. Mats? Ja, of course. Så den, jeg har sett noen klipp av den og sånne ting. Og den også er, altså den er ikke like der da, fordi at det er jo ikke working class British menn liksom, som gjør det bare hakket bedre. Men altså, det er jo råne gutta, liksom. Ja. Nei, men sjekk den Sunderland til deg der. Hvis du bare har lyst til å sånn noe på andre skjermen mens du raider i Final Fantasy 14, liksom. Ja. Så Sunderland til deg, det er jævlig bra. På Netflix, right? På Netflix. Men ja. Jeg har en ting da. Mhm. Jeg vet ikke om vi pratet om den siste gang, men det kom en sånn, det kom en ny Super iPatch-video vi ikke har pratet om. Gjorde du det? Nei, altså, vi har pratet om den, men vi har ikke pratet om den her. Og den der Dell. Altså, han skulle få seg en ny PC. Ja, vi må nevne det. Han nektet å spørre noen om advice, og han bare kjøpte en Dell-PC som var mega... Ja. Mega dyr liksom, uten å vite noen ting. Og så jeg pratet med han YouTuberen mye her før, hvordan sånn han var en jævlig god YouTuber, og bare sånn, sakte men sikkert bare lager mer sånn shitty og shitty innhold. Men han har hatt sånn noen bra videoer, som for eksempel en Psychics video. Ja, Psychics var en veldig bra video. Den er jævlig bra. Men den Dell-videoen var bare massivt cringe, ass. Sånn, hvordan er det mulig å drite seg ut så hardt, og så poste det foran hele verden? Ja, fordi han, hele videoen er hvordan han på en måte bestilte en ny PC, som Håkon sa. Men hvordan han sånn han vet ingenting om PC'er. Nei. Han gjorde ingen research, og han spurte ingen folk han har i Discord. Og han, duden her, kjenner Pat fra Best Friends Play. Og han, ja. Jeg føler at Pat kan ganske mye om det shit der, liksom. Ja. Men sånn, han har jo åpenbart kontakter, men han bare valgte å bare, nei, jeg skal fikse det her alene, selv om jeg ikke vet noen ting om det. Sånn, ja, det er jo jævlig retarded move, men selv. Altså, ikke for å spoile video, men konklusjonen på slutten er jo at han får hjelp av Discord-folka til å reparere PC'en, og det er the end of the story. Nei, han fikk hjelp av Discord-folka til å kjøpe en annen PC. Ja, hvorfor gjorde han ikke bare det i utgangspunktet? Hvorfor gjorde han ikke det med en gang? Så det er bare hele sånn historien om hvordan han ringer sånn kundeservicen der. Kundeservice-arken er ganske bra, men så kommer du til den der social media manager-tingen. Ja. Som sånn, hun er veldig opptatt av at han skal slette postene han har laget om at Dell er helt jævlig å ha med å gjøre. Ja. Fordi han har ganske stor following. Og hun er sånn der, hva kan vi gjøre for å fjerne dette problemet, liksom? Ja. Og da sier de jo det selvfølgelig til alle sammen, at sånn, åja, hun... Du kan be om jævlig mye cash nå for at du skal holde kjeft, og at hun skal... Og han sier det selv også. Han sier at han sånn... At han
At han basically ble bedt om jævlig mye penger, at han kunne få jævlig mye penger der i det momentet. Ja, sånn, det var veldig tydelig at hun tilkalte han for at sånn, kan du fjerne de postene? Fordi Dell ser jævlig dritt ut nå. Ja. Så han kunne fint bare sånn her, ok, da skal jeg ha en ny PC, og jeg skal ha sånn, jeg skal ha refund og ny PC. Lett. Hvor dum er du da? Men han bare sånn der, jeg vil bare ha PC-en mitt og funke! Hvor dum er du hvis du sånn fortsatt står på det der dumme sånn valget ditt om å få den PC-en som ikke har funket i sånn en måned nå, til å sånn, nei, den skal fortsatt funke. Det, men det var så mye andre greier med den PC-en også, som var sånn ekstremt basic ting, som jeg skjønner ikke hvorfor du ikke så etter denne tingen her, liksom. Men jeg tror jeg vet litt hvordan autist han er. Jeg tror han er sånn at han søkte den opp, og så sånn fant han den og tingene på den. Og så tror jeg han, John da, som han heter, var sånn, this is the perfect PC, this is the perfect computer. Og så ble han sånn, ok, det her er liksom det perfekte opplegget. Da vil jeg ha den. Men den jeg skal ikke ha noen annen PC, fordi nå vet jeg hva jeg kjøper, nå vet jeg hva jeg går til, da skal jeg ha den. Ja, men den kostet jo latterlig mye, så jeg skjønner ikke hvordan du gjør en sånn investering uten å bare sånn... Nei, jeg vet da faen det. Nei, goddammit. Han duden der, jeg skjønner ikke hvordan han har penger til, han bruker bare cashet sitt på dumme statuer av dumme ting. Ja. Jujutsu Kaisen-figurer og... Ja. Ok, men nå er jeg litt sånn mentalt ferdig med å prate om det enda her. Ja, ja, ja. Men apropos YouTuberer, for jeg har lyst til å prate med deg om den tingen her, skjønner du. Ok, jeg kjører på. Du har lagt ut et par videoer i det siste. Oh, shit, ja. Som er om en AI-bot som lager et fantasy-eventyr. Ja. Og jeg har så ekstreme problemer med de videoene. Ok. Fordi, og det er ikke på grunn av deg, det er på grunn av den jævla botten. Ja, jeg vet det. Fordi du, når du skal prøve å rette opp feilene som botten gjør når den skriver, ja, det er du som basically lager en historie her, og du lager en bedre historie enn AI-botten klarer. Jeg vet det. Det er fordi at jeg bruker AI-en til å basically renpolishe det. Ja, så, det er en måte storywriting, men... Altså, du skriver, hva er det for noe? I go into the inn. Ja. Og så skriver botten noe helt retarded nå, og så må du fikse på det. Den botten. Og det du fikser, sånn måten du liksom får den på til å lage en story, ja, som gjør at storyen blir bedre, så det er basically bare, altså du kunne bare skrevet en story, og så hadde det vært bedre enn den samme AI-en. Jeg har sånn vurdert å bare gjøre det sånn etter hvert. Men... Jeg har brukt den appen en del, og den er liksom sånn, den er ok om du bare holder deg on track, men sånn, den er så jævlig vrang innimellom, ass, og den gjør det så, den drar så jævlig heftig store konklusjoner til andre greier, eller drar liksom sånn, hva er vi frem til en helt annen konklusjon, som er så langt ute, at det blir lattelig etter hvert, liksom. Det var jævlig morsomt at dere sånn... Har du sett den nyeste? Ok, ja, den på en time, liksom. Ja. Ja, jeg er ikke helt ferdig med det, så mye av den. Men ja, okay. Det var så jævlig morsomt, den der du og... Hvordan heter Hans? Ja. Dere skal dra, og så den botten har så jævlig lyst til å ha dere ut i ørkenen, av en eller annen grunn. Sånn fem ganger etter hverandre, og bare sånn, dere dro ut i ørkenen, og du bare, nei, det er, what? Det er ikke noe ørken der? Nei, vi er i en by som heter Dalt, og vi skal nordover, til fjellene liksom, til sånn skikkelig sånn, jeg kommer til å se for meg sånn ordentlig Misty Mountains opplegg, og så vil den absolutt ha meg inn i en ørken hver bidige jævla gang, så jeg er sånn, ok, vi drar videre. Yeah, ok. You and Hans cross the desert. Nei, ikke desert. Vi går videre. You and Hans progress through the desert. Nei, yeah. Ikke noe desert. Altså, you and sånn... Hans ran through the desert. Ja, vi bytter et verb, og så er det bra nå, eller? Ja, sånn, for fucking hell. Vi krabbet gjennom ørkenen. det var sånn jævlig morsom. Det var noe sånn combat encounter. Ja. Eller det var ikke det heller engang. Det var bare sånn pratet, og så sånn...
Han sier til soldaten imellom dere mens han sånn deflekter skjoldet hans. Og jeg bare, hæ? Men hvor kom han fra liksom? Jævlig teit. Det beste var den der den ene kommentaren som jeg bare måtte ta ironisk, for jeg orket ikke mer. Hvor sånn, hvor en eller annen dude sier sånn der, haha, yeah, jeg digger å være med dere. Og så må jeg si, og så sier liksom figuren min, yeah, really. Og så var jeg sånn, jeg orker ikke at figuren min skal bli sånn en helt ny figur. Så jeg bare sier, det er ironisk. Det har vært et par sånne ting. Ja, men, det er det. Men sånn der hvor den AI-botten funker best, er når den finner sånne, når den lager sånn jævlig rare scenarier. Sånn som, ja. Og vi kom til en dragehule. Og så kommer det ikke en drage, det kommer et stort troll. Med et lite troll. Men trollet løper framover. Og ved siden av så er det et annet mindre troll. Og vi tar dem sånn jævlig lett. Ja, og så combat encounter var over på 2 minutter liksom. Jeg tror jeg svinget sverdet mot hånden, så hånden hans knakk. AI-en sa swing my sword at the troll's hand. Og AI-en sa at hånden til trollet knakk. Og jeg bare, ok. Det er sånn broke. Ja, og så heiv sånn hans en stein på det andre. Ja, sant det. Ja, fuck, han kastet en stein på han. Ja. Og så står det under please. Ja, du sa det til Hans, men please Hans. Ja. Hva faen er den fighten der? Så shit som det der er det, ok, nå funker AI jævlig bra, for dette er dritmorsomt. Ja, den er så mongo, den funker igjen liksom. For det er så latterlig dumt, ass. Og det var en sånn ting jeg måtte kutte der. Og? Hvor jeg vil prøve å få en physical description av hun jenta som er med oss. For at jeg vil se hvordan. Nei, det gikk jo bare rett i helvete. Mhm. Det var det var mange flere tagninger enn det som man ser, tror jeg. Fordi at det er sånn, faktisk, ja, du skrev liksom bare sånn. Du prøver å lede AI-en på vei. Så du skriver sånn hun er. Og så skal du vente på at AI-en utfyller etter deg liksom. Ja. Men så det basically ble var sånn, hun er, og så kommer jeg en dame. Ja, det er liksom, ja, hun greit. Er female. Da får vi ikke noe her. Navnet hennes betyr, jeg gir så faen i hva navnet hennes betyr. Jeg vil bare så hvis jeg, det var sånn, midt inne i en combat så var det sånn her hun ser bort på deg med sine grønne øyne, og du bare, ok, da vet vi endelig et eller annet. Ja, endelig en eller annen ting vi kan hekte oss på, liksom. Ja, ok, greit. Ja. Men sånn, den var jævlig keen på å gi Hans en sånn full-on outfit-check med sånn alt han har på seg av hvordan han ser ut. Så jeg bare, ok, men da har vi i hvert fall et godt bilde av hvordan han ser ut. Ja, AI-en roller for meg perception på akkurat Hans, og ingenting annet. Og det som er jævlig gøy, Håkon, er at jeg har spilt et multiplayer-eventyr en gang med en annen dude. Hvor vi også hadde med en annen, en third party member som var AI-en liksom. Mm-hmm. Han het Hans han også. Ok. Den AI-en har sånn Hans lagret i fucking hjernen sin. Stokknavn. Ja. Jeg vet ikke, jeg synes bare at den, det er så morsomt at den AI-en er liksom så worthless. Ja. Det er liksom ikke egentlig det sånn jeg prøver jo på å lage en kul story. Men sånn tidlig, ja, men så blir det så morsomt. Det har bare blitt sånn. Det startet som sånn, ok, vi skal prøve å lage et fantasy-eventyr med en AI liksom. Og hele poenget med AI-en er at den skal lage et fantasy-eventyr dynamisk, ja. Men så er den så ræv, ja. Og kjenner aldri igjen kontekst på ting. Nei. At den sånn, den er bare, det bare ender opp med at du skriver en bedre historie enn hva AI-en klarer. Ja, jeg må bare prøve å linke den opp til forskjellige ting, ass, men jeg synes den var gjerne flink til det på slutten. Du har ikke kommet til slutten enda. Nei, jeg har sånn 10 minutter igjen. Ja, ok, kan jeg bare si sånn det som skjer da? Nei, vet du hva? Det er en fin cliffhanger. Folk kan gå og se de videoene selv. Ja, gå inn og se. De er på, hva er det YouTube-kanalen din heter igjen? Ninis Bizarre Adventure? Ja,
Der du ser podcasten også. Ja, det jo det her du nå. Så her bare klikk the image. Klikk the image, gå inn på kanalen min, og så kan du se de nyeste. Det en spilleliste også, med alle de AI Dungeon-episodene som ute. Jeg lagde main character art. Ja, Håkon har lagd en jævlig kul sånn portrett av protagonisten. Både sånn bodyportrett og ansiktet liksom. Det din OC. Det min OC. Det, han ser bare ut som en fyr fra Final Fantasy 14 som heter Estinien. Ja, han ligner som egentlig jævlig kul, fordi Estinien jævlig kul, men ja. Ja. Og det var sånn som Estinien ser ut, var sånn jeg tenkte meg at han skulle se ut. Ja. Liksom. En blanding mellom det og en ung girl, liksom. Det var men ja. Det som jævlig kult da, liksom mengden med support jeg har fått på de videoene. Fordi jeg delte den på AI Dungeons Reddit-side, som har, jeg tror den har 33,000 medlemmer eller noe. Og folk, den var veldig heldig, den første posten min. Fordi veldig mange var veldig lei av å se folk bare shitposte med den AI-en hele tiden. Folk var liksom keen på å se noe ordentlig eventyr med den. Så den første videoen min fikk veldig, veldig mye attention. Og noen av de har liksom stick around og valgt å subscribe og har sett på de neste videoene jeg har laget og sånn. Og folk er veldig, veldig supportive om det. Så jeg synes det er jævlig, jævlig kult å holde på med. Men ja, det er jævlig gøy. Så bra, jeg synes det er morsomt da. Jeg synes det er jævlig kult. Sånn, jeg lagde en hel lore-video om Galdur og sånn hele greia med han, som jeg egentlig personlig synes var ganske greit skrevet. Den var ikke for anime, men den var litt, så jeg synes den på en måte beholdt kulheten. Fordi jeg har ikke noe... Det var den videoen jeg brukte for å designe den figuren, liksom. Ja. Jeg har ikke noen planer om å liksom sånn. Har du sett den? Hæ? Den videoen? Ja, det var jo sånn Ja, sant, du fant ut om det der med at han datt. Og det var sånn han hadde arre på seg og sånne ting. Ja, han yeah. slo hodet sitt da han var liten. Så da jeg tegnet figuren, så la jeg til yeah. et arr i ansiktet hans liksom. Det var en jævlig kul detalj som jeg ikke tenkte på engang. Så det var jævlig kult det du tok med. Men sånn som jeg adda liksom en bror til han, som er sånn retarded og er i et sånn basically asylmottak, sånn langt unna menneskeheten, fordi at han fucka med officials. Altså jeg hørte sånn med en gang du sånn begynte å snakke om broren han som var sånn halvveis retarded. Ja. Så begynte jeg med en gang å tenke sånn, faen, du har spilt litt for mye Crusader Kings, ass. Ja, faktisk, ass. Jeg har vært litt for dypt ned i historie rabbit holeet. Men den jeg har ikke noe plan om å ta om å introdusere broren i storyen eller sånn, eller noen andre fra den der Virik slekta som han stammer fra sånn, fordi jeg føler da blir det til punktet hvor det blir dumt. Det må være historie som får backup figuren, og det er det på en måte. Ja. Kanskje vi ser sånn et skilt som viser frem til Asylum og Reagan sitter eller et eller annet. Jeg vet hva faen jeg, broren liksom. Men jeg har ikke noe... Jeg synes bare det er jævlig kult å jobbe med worldbuilding. Det er kanskje det jeg elsker mest å drive med. Sånn av alt. Så er det å lage en story. Å lage en verden rundt også. Jeg synes det er dritgøy. Så det prosjektet her er virkelig... Ja. Og frem til nå så har du vært flinkere enn jeg har en. Ja, takk. Det er så det er pris på. Du husker jo på verdendetaljer, og det gjør jo ikke den. Nei, hallo. Som er rart sånn, egentlig. Hadde vi tegnet et kart utifra hva den hadde beskrevet, så hadde faen meg 90% hadde bare vært ørken. 90% hadde vært ørken, og 10% hadde bare vært troll. Ja. Løpende troll. Det er så bra at han løper med en annen mindre troll ved siden av det. Det er... Med en knekt hånd. Det er så jævla dumt, ass. Nei, men de siste 10 minuttene av den siste videoen jeg la ut nå, det var faktisk jævlig hype. Sånn, da var det, jeg ble sånn, wow, ok, nå ender jeg der på en jævlig bra cliffhanger. Wow. Ja, altså, dette er en bra cliffhanger. Dette er en veldig bra cliffhanger. Ender casten på, egentlig. Sånn, så sjekk ut den. Sjekk ut den, så får du vite hva jeg snakker om. Ja. Og hvis du har lyst til å se mer av min art, så kan du stikke inn på Instagram-kontoen min. Der heter Speham. Mm-hmm. Og sammen på Twitter, Speham. Og Patreon, som også er Speham. Hvor, vi må undersøke det, hvor du kan lese Håkons indie-comic, som er
Den jævlig kul, altså. Du bør se den, for den er da får du liksom bare et innblikk i bare Håkon som bare uttrykker seg sånn kunstnerisk helt fritt, og det er jævlig chill å lese. Og du kan lese den helt gratis. Det er det beste. Vent da, altså, Nikolai. Ja. Så hvis jeg ikke har noen penger, men jeg har lyst til å lese en tegneserie som er liksom noens passion-prosjekt. Ja. Hvor går jeg da? Da går du på Patreon/Spiham, hvor du finner okay. de to første kapitlene som nå er ute, og treeren er fortsatt under development. Men Håkon, ja. Her er greia. Hvis du liker denne tegneserien, som jeg ja. Vedder på at du kommer til å gjøre, så er det mulig å donere en bitte, bitte, bitte liten slant i måneden for å liksom supporte han som står bak det her, så kanskje han en dag kan oppnå drømmen sin ved å sånn jobbe fulltime med det her. Damn, det hadde vært sykt. Vet det er du, veldig sykt. Jeg tror faktisk da at hvis han klarer å jobbe fulltime, så kan vi kanskje forvente et nytt issue i hvert fall hver andre måned. Ja, får vi se på. Ja, kanskje. Kanskje hver måned. Kanskje hver måned. Skal vi stoppe den der? Vi kan jo stoppe den der. Du har hørt på Brotherhood is Unbreakable. Takk for at du hørte. Jeg står i T-pose. Jeg står i U-pose. Hva betyr det? Du har hørt Nikolai, du har hørt Håkon, du har hørt vår fabelaktige intro og mye jævlig gode temaer. Veldig vakkert. Vi ses neste gang. Vi ses neste gang. Take care, everybody.
Yare, yare da wa.